Ok, sist gang. Vi var ferdig med Bayes lov sist gang. Jeg vil bare kort repetere hva Bayes lov og det vi skal gjøre i dag. Vi skal ha litt teori til, og etterpå så skal vi gjøre noe helt spesielt, som ikke står i kompendiet. Det vi skal gjøre, vi skal skrive en oversikt over alle de læresetningene vi har lært i de to siste kapitlene. Lage en tabell der vi skriver hva setningen heter, hvordan setningen ser ut matematisk, og en liten kommentar, hva er det den setningen sier oss. For eksempel den generelle addisjonssetningen, sier sammenhengen mellom og eller. Og vi skal sette opp en sånn oversikt som ikke står i kompendiet, vi skal sette opp på tavla, så den kan dere gjerne skrive på et eget ark når vi kommer så langt. Og da tror jeg at dere vil få en veldig god oversikt, fordi at det er så mange formler nå at det er sikkert vanskelig å ha alle detaljene i hodet. Men vi skal prøve å få oversikten, så den tabellen vi skal gjøre, enten på slutten av denne timen eller i neste, blir veldig viktig for oversikten sin del. Men la meg bare starte med å repetere Bayes lov. 4, 1, 2. Bayes lov. Det er altså en læresetning, kan du si, og nå jeg på side 100 blank i kompendiet. Og det noen som husker hvordan vi utleder? Hva er grunnlaget og basisen for Bayes lov? Det er en setning. Ja, det er en setning som er grunnlaget for Bayes lov, som er der opphavet, eller hva skal jeg si, der Bayes lov stammer fra. Hvilken læresetning er det? Det er riktig. Bayes lov stammer fra multiplikasjonssetninga. Og la meg bare skrive det som en liten parentes da her nå. Det er at P av A og B er lik, og så skriver jeg her mult, at det er multiplikasjonssetninga. P av A gitt B, P av B. Så det her er multiplikasjonssetninga som gir sammenhengen mellom betinga og ubetinga sannsynligheter. Det så vi på forrige gang. Dette her, så tar vi en speilvendte versjon av den her. Av multiplikasjonssetninga, og så bruker vi det at 3 ganger 7 er samme som 7 ganger 3. Og i sannsynlighetssammenheng så betyr det at A og B er det samme som B og A. Kjøper dere den? Det var det vi gjorde forrige gang. Så 7 ganger 3 er det samme som 3 ganger 7. Med andre ord, A og B er det samme som B og A. Så bruker vi så to speilvendte versjonene her, skal vi si, av multiplikasjonssetninga. Sett dem lik. Og da får vi Bayes lov for A og B. A og B. Og da på en måte har vi to versjoner av Bayes lov. A gitt B er lik P av B gitt A gange P av A P av B. Det er alternativ 1. P av den omvendte, altså speilvendte versjonen, P av B gitt A, og da blir det selvfølgelig omvendt her, ganger P av B, delt på P av A. Hvis du skriver her bare alt 1, og her alternativ 2, så er dette to likeverdige versjoner av Bayes lov. Og det vi også skrev forrige gang, det er at det her gir sammenhengen mellom de betingede sannsynlighetene, altså de speilvendte versjonene, om du vil, av
den betingede sannsynligheten. Så hvis vi kjenner den ene betingede sannsynligheten, denne, og de individuelle, eller også sagt de ubetingede sannsynlighetene, så kan vi finne tvillingbroren, eller speilbroren om du vil. Og når jeg bare smeller opp denne setningen på tavla nå, så er det fordi at vi utledde den forrige gang. Og på tross av at vi utledde den forrige gang, så nevner jeg at dette er grunnlaget, multiplikasjonssetninger, som er like fundamental som addisjonssetninger og andre setninger. Og så bruker jeg det enkle faktum at 7 ganger 3 er 3 ganger 7. Det er faktisk basisen. Den speilsymmetrien der, om du kan kalle det det. Som faktisk kalles den kommutative lov. At 7 ganger 3 er 3 ganger 7. Og i mange disipliner så er sånne ting veldig djupt, faktisk. Det er bakgrunnen for de to alternative måtene til Bayes lov. Ok, så tok vi et eksempel i går her om likviditet. Og her ser vi hvordan vi skal angripe oppgavene. Det at, ok, her får vi faktisk oppgitt en tabell. Og da er det i stor grad da å forstå tabellen og lese av tabellen. Og da må vi også bruke sammenhengen mellom sannsynlighet etter en begivenhet og telling. La oss bare skrive ned den som en oversikt. For de er litt koblet da, disse kapitlene her. Jeg vil bare påminne dere om det her. Husk, dette er bare en påminnelse slik at vi prøver å få oversikten. At sammenhengen mellom telling og sannsynlighet er det at kombinatoriske sannsynligheter, det vil si sammenhengen mellom telling og sannsynlighet om du vil. La oss skrive det litt sånn forenklet norsk. Sammenheng mellom, og det her kan dere gjerne skrive på side, hvordan side er det her på? 86, dere kan skrive det her på side 86 hvis dere vil, i kompendiet. Kan dere skrive det jeg skriver her med blått. Sammenhengen mellom telling og sannsynlighet. Dere kan gjerne skrive det her, at P av A er lik antall gunstige for A, og antall mulige totalt. Side 86, skriver det her, side 86 i kompendiet. Det er sammenhengen mellom sannsynlighet og telling, eller litt mer presist, sammenhengen mellom sannsynlighet og kombinatorikk. Når det står gunstige her, så er det bare et, kan det være andre ord her, vi har også brukt, som vi snart skal komme tilbake til, hyppighet. Altså, hvor stor hyppighet er det av den ene hendelsen i forhold til hyppigheten av det totale? Så vi skal nå straks rekapitulere et eksempel der vi snakker ikke bare om antall gunstige, men også om hyppighet. Ok. Så hvis vi skal se litt på det eksempelet her, Lindorff Group AB har gjort en likviditetsvurdering og har delt inn og funnet ut og delt inn i grupper som de mener er hensiktsmessig
og funnet at deres sin kundemasse kan deles inn I følgende tabell. Og når vi bruker enten så det sånn at vi har en tabell som oppgitt, skal vi fortsatt bruke den formelen her. Eller hvis vi ikke har en tabell oppgitt, man bare snakker om valg, sånn som vi hadde I forrige kapittel, da vi også brukte binomialformelen. Binomialformel som så n og s der n liksom totale antallet som vi ser på og s antall valg vi har så bruker vi både den formelen her når vi snakker om kombinatorikk og vi bruker også den samme formelen da, I en litt annen versjon når vi skal løse denne type oppgaver der vi får oppgitt en tabell så grunnlaget for å løse den type oppgave her, og også vanlige kombinatorikkoppgaver, på en måte faktisk det samme. Men det relativt lite formelverk her, faktisk. Så hvis vi skal løse da, det her som et eksempel, vi tar bare aller siste oppgave der, en gang til. Eksempel, og det på side 101, 101. Og vi gjorde den I går, men jeg vil gjøre en gang til den aller siste. Skal vi se på denne oppgaven. Ja. Jeg vil ta altså å regne på to måter. Det vi avsluttet med I går. På side 103. Så vil jeg regne ut P av B gitt A. Det faktisk på side, vi går nå til 103 nå. Eksemplet starter og beskrives på side 101, men vi går på siste oppgave, som på 103. Vi skal regne den her ut på to måter. Vi skal først bruke læresetninga, og vi skal bruke Bayes lov, fordi at vi har gjort oppgave A, B og C, og der har vi en del opplysninger. Og vi har så mange opplysninger at vi kan bruke Bayes for å finne den speilversjonen av den betingede sannsynligheten. Og så skal vi gjøre det på måte 2. La meg gjøre det sånn da. Romertall 1, og så skal vi gjøre det på romertall 2, måte 2 etterpå. Da skal vi bruke den formelen og tabellen. Så det to måter å løse den der, ja, jeg vil si litt vanskelige oppgaven her på. Det andre som sagt å bruke Bayes lov, for at vi kjenner en del av så andre ubetinget og den speilvente broren av betinget sannsynlighet. Nå må vi bruke oss av det. Metode 1. Metode 2. Ja, vi har oppgitt tabell, da står egentlig alt I tabellen for så vidt. Og den formelen vi bruker dette her. Og da skal vi selvfølgelig få samme svar da, og det fikk jeg I går, mener jeg å huske. Så la oss starte. Da ser vi, ok, vi skal finne den her, sannsynligheten her. Da starter vi med Bayes lov, som Bayes. Som speilvente broren, sånn som det her. Og så blir det P av B, med P av A. Og som en huskeregel bare da, som dere kan ha. Jeg tror I hvert fall det sånn som det her, stemmer ikke det? Det at den B-en som står her, det den som står der. Kan bare ha det som huskeregel. Det ikke noe, det bare en privat huskeregel, skal jeg ta seg. Men det kan være lurt å ha sånne ting. Ok. Men den her har vi faktisk regnet ut før da. Har vi regnet ut før I oppgave som 0,80. Den her, den har vi også regnet ut før, som var 0,47. Og den her har vi også regnet ut, som var 0,96. Altså dette her det vi har gjort I den tidligere oppgaven, så nå bare bruker vi oppgaven, svaret fra oppgave A, B og C. Og så kommer tallene 0,96, 0,47, delt på
0,80. Og så kommer kalkis, og da blir det 0,56. To strek bak og to strek foran. Igjen, legg merke til måten vi angriper det her på. Vi tenker, ok, hva det vi vet, og hva vi skal finne? Jo, vi skal finne den der, og vi vet faktisk alt det andre, og da kanskje vi kan bruke en eller annen setning. Og så skriver vi baie her, så overgangen derifra til dit til baie. Så setter jeg inn tall, og så kalkis. Hvis du har gått rett på sak her, og skrevet dette her inn, så har det blitt veldig lite happy. Spander på dere, og skriv ned setninger før dere smeller inn tall. For da skjønner både I og hjelpelæreren og andre hvordan dere tenker. Og nå kan vi se på egentlig hyppighet her nå. For som sagt, det behøver ikke være gunstig hele tiden, altså det bare et mulig ord, det kan være snakk om hyppighet. Og en hyppighet av B og A delt på hyppighet til A. Slik at her på en måte den, den regelen her er litt annerledes da. Fordi at her ser du at den står I kjelleren, og det her blir faktisk en og her nå. For det her betyr, hva sannsynligheten for at du gjør langsiktige investeringer, gitt at du har god likviditet? En gang til. Dette betyr på godt norsk, hva sannsynligheten for at du gjør langsiktige investeringer, gitt at du har god likviditet? Gitt at betyr den streken der. Så strategien når vi skal tolke, det bare å starte her og gå suksessivt bortover, den funker ofte. Med andre ord, P for probability på engelsk, sannsynlighet. Sannsynligheten for at du gjør langsiktige investeringer, gitt at du har god likviditet, lik 56%. Så hvis vi skal finne det som her da, gjør det på den måten, A og B. Skal vi se hva det A og B. Ja, det ser vi her, at hvis vi både skal ha B her nå, og A, så det her som har begge deler. Og det 0,45. Så det her 0,45. Delt på totale A. Og det ser vi her 0,80. For totale A, det alt som har med A å gjøre, og det 0,80. Setter vi ned kalkis og får heldigvis det samme. To strek bak og to strek foran. Det to måter å gjøre det på. Med andre ord, vi kan bruke veletablerte læresetninger, sånn som dette. Eller vi kan gå til jordas opprinnelse på en måte, og starte helt fra begynnelsen. Og her har vi mulighet til å starte helt fra begynnelsen, fordi at vi har så mye tall fra tabellen. Det ikke alltid vi har. Så noen ganger så dette her bare en mulighet, og andre ganger kan kanskje dette bare en mulighet.
Spørsmål? Spørsmål til det her med Bayes lov. Jeg mener, rekte opp hånda i går og spurte om det var noen som hadde hørt om Bayes før, og jeg tror ikke det var så veldig mange. Er det noen som har hørt om eller lært om sannsynlighetstrær før? Opp med han. En, to. Nei, det var ikke så mange. Da skal vi se litt på det. For sannsynlighetstrær, de kan være veldig hensiktsmessig å bruke på samme måte som Venn-diagram. Er hensiktsmessig å bruke i mengdesammenheng. Og i forbindelse med betinget sannsynlighet, så er sannsynlighetstrær kan være veldig hensiktsmessig. Så la oss skrive det som overskrift på side 104, 42. Sannsynlighetstrær. På side 104. I noen tilfeller kan en situasjon med betinget sannsynlighet gjøres mer oversiktlig ved å tegne opp et tre som viser ulike muligheter. Slike trær kalles sannsynlighetstrær. Nå har jeg lyst til å skrive opp en setning, eller en kommentar, ikke en setning, men en kommentar, som jeg tror dere ikke har tenkt på, og som dere i alle fall fort kommer til å glemme. Sannsynlighetstrær er hensiktsmessig i forbindelse med betinget sannsynlighet. Det er i forbindelse med betinget sannsynlighet at du ofte bruker sannsynlighetstrær. Så la oss skrive det. Jeg tror det er god plass på side 104, ikke det? La oss prøve å skrive det helt øverst. Sannsynlighetstrær. 3. Kolon. Brukes i forbindelse med IFM, i forbindelse med betinget sannsynlighet. La oss gå rett på sak og på et eksempel. Det er det aller beste. Eksempel om fond. Og nå er vi fortsatt på side 104. Vi ønsker å kartlegge noen investeringer som er gjort i fond. Fondet investerer i USA. Og der står det at Nasdaq, vi gjør altså av vår investering, så tar vi og putter 75% av investeringene våre inn i Nasdaq. 75% til Nasdaq, og de resterende, som da altså blir 25%, inntar vi inn i Nyse. Og så gjør vi en ny fin inndeling her. Så gjør vi her. Av disse her igjen, så går alt sammen inn i teknologi. Og ingenting til annet. Mens her i Nyse sammenheng så har vi 40% teknologi, og da resterende til annet. Så det her er det vi får oppgitt i oppgaven. Det blåe der er det vi får oppgitt, og det blåe der skal vi i denne gangen ikke konvertere over til matematikk, men vi skal faktisk konvertere det over til en tegning, eller et sannsynlighetstre. Så faktisk, det er ikke helt tullete sagt å si det at en del av oppgaven i statistikk er faktisk oversettelsesoppgaver. Fra norsk til matematikk, eller faktisk i dette tilfellet fra norsk til tegning.
Så la oss se på det. 3. Og da kan vi starte da helt nederst. Og det kan ofte være lurt å starte nederst, og så bygger du opp som et hierarki oppover sånn. For det som bra med det at du starter med 100% av full pott. Og så må vi konvertere det her til sannsynlighetstre. Og da ser vi at, ok, det 75-25. Skal vi se, kanskje vi må ha det litt lenger bort. Så tar vi 2 filer. Sånn som det her. Og så tar vi, skriver 75 på den ene. Og det går til Nasdaq. Og den her går til Nyse. Og det 25. Legg merke til hvordan vi nå i første steg starter her med denne informasjonen. Det på en måte det som nederst. Og så bygger vi oss opp. Og Nasdaq, der gjør vi full pott i investering i teknologi. Og vi vil likevel skrive på 2 piler på den, selv om det strengt tatt trenger bare en pil. Og grunnen til det at denne her, her trenger 2 piler. Her trenger 2 piler av symmetrigrunner, så lager jeg også 2 piler her. Fordi at den her er 40% teknologi. 40% ja, tekno skriver jeg bare. Og så her, annet. Og da må selvfølgelig annet være hvor mange prosent? Det helt rett. Og vet dere hvordan læresetningen dere har brukt der uten å vite det? Eller kanskje ubevisst? Si det høyt. Yes, det er komplementsetningen. For vi vet jo det at det må jo være 100% dette her. Altså av de 25% som splittes dem opp i 2. Og derfor så tok jeg 2 piler. Så det kunne ha splittes opp i 3. Hvor mange piler hadde det blitt da? Da har det blitt 3. Da har det blitt 3 piler. Men her ser vi 2 da, og da er i hvert fall komplementsetningen veldig enkel. For da, når det 40 der, da vet vi at det er 60 der, men det står ikke noe eksplisitt om 60. Men det står noe om 40. Og da må investering i annet enn teknologi. Det kan vi også si teknologi not. Vi kunne faktisk skrevet det, hvis dere vil. Tekno. Og så skriver vi sånn. Tekno not. Det kunne jeg gjort. Det er annet. Da forstår vi at det her egentlig har noe med komplementsetning av. Og her er det tekno på 100. Ja, så er det da den her 0% da. Tekno not. Og hvis vi skal finne for eksempel prosent av aksjene som brukes på teknologi, det er spørsmålet. Hvis dere skal redegjøre, hvis dere jobber i et firma som driver med aksjeinvesteringer og skal redegjøre for styret, hvor mye av aksjene har dere brukt på teknologi, så kan vi løse det ved et sannsynlighetstre hvis vi er i en sånn situasjon på følgende måte. Prosent av aksjene til tekno, tekno.om, er lik. Ok, la oss se først på Nasdaq. De teknologiske Nasdaq-investeringene dere har gjort, da er 75 og 100. Så da må vi ta produkter av så der to, som er lik
0,75 gange 100% er jo samme som 1. Og så må vi ta disse her fra Nyse. Så du har 25% av dem, og av de 25% så er det 40% som går til teknologi. Så da er det pluss av 25%, og av de 25% så er det 40% som går til teknologi. Så her ser vi at vi har på en måte to armer. Vi har den her. Så den ene. Det er altså 0,75,1 og 25,40. Og så setter vi den her og regner. Setter inn kalkis og får 85%. To strek bak og to strek foran. Er det spørsmål til det her med sannsynlighetstrær? Kan du si at? Det ja, det her er i forbindelse med ofte lurt å bruke særlig i forbindelse med betinget sannsynlighet. Det er et godt spørsmål, for hvis vi ser her på sannsynlighetstreet her, så ser vi at her er vi Nasdaq. Så den første leddet her, 0,75, det sier at gitt at vi er på Nasdaq, hvor mye, eller hvor stor sannsynlighet, eller sagt på en annen måte, hvor stor brøkdel brukes da på teknologi. Og i dette tilfellet så var brøkdelen 100% da, eller 1. Men la oss heller se på den da. Gitt at vi gjør noen investeringer på Nyse, hvor mye av dem brukes da på teknologi, hva er sannsynligheten for det, eller brøkdelen for det, om du vil, i dette tilfellet her? Jo, det er 40% av dem 25. Så gitt at det er Nyse, betinget at det er Nyse, skal til å si, så brukes 40 på teknologi. Vi skal ta litt mer om dette senere, og så ha det litt i øvinga. Så da kommer vi litt, tilbake til det. Men her er en av de få utregningene som du på en måte ikke har noen generell formel for. Legg merke til det. Her er en av de ytterst få utregningene jeg har. Der jeg skriver hva jeg skal regne på, er lik, og så rett på tall. Det er faktisk en av de ytterst få, som sagt, situasjonene i det kurset her, der det faktisk er mest naturlig å gå rett på sak. Men som sagt, oppbyggingen, det er veldig viktig at dere bruker tid på å føre, for du ser det at jeg skriver på norsk her hva jeg skal finne, siden vi ikke kan skrive det på en veldig enkel og kompakt måte. Og så går ikke an å skrive her som P av A, vi kunne ha gjort det her, men her er det ikke alltid like hensiktsmessig. Og så to strek foran og to strek bak, det er veldig lurt. For da vet du liksom hva som er 85%. Jo, det er liksom andelen av aksjene som du investerer i teknologi. Ok. Så har jeg lyst til å se på side 106. Det tror jeg er noe av det siste vi skal gjøre før vi tar den gode oversikten vår i neste time. Og vi skal se noe av oppsplitting av utfallsrom. Og det her er noe vi faktisk har delvis lært før om total sannsynlighet, så vi skal se på den etterpå. Men la oss ta 4-3. Oppsplitting. Oppsplitting av
omega och omega det är alltså utfallsrum. Omega utfallsrum. Uppsplittning av omega och vi är nu på sida 106. Det här blir mer synligt när tavlan torkar ganska fort. Och nu ska vi göra det samma en gång till, bara att nu ska vi göra det lite mer formaliserat för vi kan antingen göra det vid hjälp av ett sannolikhetstre eller vid hjälp av lite setningar. Och den setningen vi ska se på nu. Och då definierar vi oss några begivenheter. Jag kallar A för teknologi. Och det här är faktiskt väldigt viktigt. Och ha evnen till att bara se på ett problem, se på en situation och få översikten och därefter se, jo, det är hensiktsmässigt att definiera följande begivenheter. Och en begivenhet i detta tillfälle är faktiskt teknologi. Så det är begivenhetsbegreppet som vi opererar med här, det är ganska vitt. Teknologi, och så kallar jag det B med en index 1, det kallar jag för det ser vi på Nasdaq. Och så kallar jag med B med en index 2, kallar jag för nyse. Och då ser vi, låt oss stoppa lite upp med notation för den är så viktig. A är teknologi, och så B1 och B2. Varför tror dere det är naturligt för mig, varför kallar jag inte det A, B, C? Varför kallar jag dessa här bägge för 2? Nej, bägge för B. Hvordan tror dere de har tenkt? Begge to er fond. Stemmer, bra. Det som ble sagt her, begge to er fond. Vi ser da at dette her liksom har begge noe med fond å gjøre, og da kaller jeg samme bokstav, men fond 1 og fond 2 om du vil. Burde kanskje kalt det F da. Det har vært litt bedre kanskje, faktisk, kom vi på det. Så fond 1 och fond 2 borde kanske gjort det, men A och B är och rätt nog det. Men alltså dessa här på en måte hör lite samman. Och det här är en helt annan ting, teknologi. Och därför så kallar det en helt annan bokstav. Man ser att detta bägge två är fond så har de felles bokstav i vart fall. Och så tänker ni upp nu ett Venn-diagram. Ska vi se. Venn-diagram. Och då när du ska starta med ett Venn-diagram så start man bara att tegna upp hela omega, hela utfallsrummet och det är ofta bara ett rektangel. Och så vet vi det här att hela utfallsrummet det består enten av Nasdaq eller nyse. Så Nasdaq och nyse det är hela utfallsrummet det ser vi för 25 plus 75 plus 25 är 100. Så av alla de kapital du har bestämt dig för att investera så går allt samman till en av de två. Så det här spänner ut lägg märke till språkboken spänner ut hela utfallsrummet och se det här spänner ut hela utfallsrummet. Så kan vi kanske göra sån där vi ser att det här är på något sätt Nasdaq. B1 är lik Nasdaq. Och det här B2 är lik nyse. B2 är lik nyse. Det är inte avgörande. Men det kan vara lurt. Och skriva så någorlunda i proportioner. Och vi ser ju då att den där är 75. Är den är som cirka eller? Ja, så någorlunda. Det är inte väldigt viktigt, men det kan vara pedagogiskt att få en sån någorlunda i skala. Men ett Venn-diagram är bara ett principdiagram. Och så ska vi bruka för pedagogiska grunder ofta. Så har det så någorlunda där själv om absolut här inte är väldigt viktigt. Låt oss nu tegna
in denna händelse. Och vi brukar och bara gör ja, det är inte helt gott tegna den här händelsen där. Vi ska prova att göra lite bättre än på lite bättre än i kompendiet, för det är inte helt bra. Så dere kan också se på sida 106 i kompendiet. Vi ska prova att göra det bättre nu och prova att få det lite i proportioner. Så jag vill tegna en händelse som ser sånn ut. Og grunnen til at jeg gjorde akkurat sånn, og ikke sånn som jeg gjorde der på kompendiet, er noe som kan prøve å tenke hvordan feil jeg gjorde i kompendiet. Det for så vidt ikke feil, for dette er på en måte en prinsippskisse. Så jeg kan... Ja. Veldig bra kommentar. Jeg kan si det høyt så alle hører det. Den oppe her på kompendiet ser ut som om jeg har investert i andre ting enn bare teknologi. Men det har jeg jo ikke, ifølge opplysningene. Så for å prøve å redde meg inn igjen og ro meg i land, så prøver jeg å tegne en litt bedre figur, litt bedre vendigram på tavla, som i litt større grad gjenspeiler de opplysningene som vi faktisk har fått oppgitt. Så min påstand er at dette vendigrammet er litt bedre enn det jeg har skrevet der på kompendiet. Er dere enige i det? Da fortsetter vi med en oppgave her i neste time.